i dagens samfunn kan fremover bekjempes ved at myndighetene skaper flere muligheter, og vi alle sammen nytter de mulighetene for å komme videre i samfunnet. Vi opplever fremdeles hver dag at det finnes rasisme og hat i samfunnet. Vi merker det i dagliglivet og arbeidsplasser, hvor som helst vi går, men mange av oss er ikke klar over hvordan de skal håndtere på en sånn og fornuftig måte. Noen ganger ødelegger enkelte handlinger for majoritetene. Handlinger som godtas i enkelte samfunn er uakseptabelt i andre. Handlinger som var uakseptabel, var ikke bare akseptert, men i enkelte tilfeller påstått for ikke mange år siden. Det finnes mennesker i virkeligheten som også ivrer etter å utøve vold mot fredelige, uskyldige mennesker, og som forsvarer dette lidenskapelig. Mye går riktig vei, men dessverre, det finnes en del som ødelegger noen, men andre reparerer og bygger i samfunnet. Det er hjelpelige oppgave. Vi har med oss også Røde Kors. Vi har med oss WHO, minoritetsrådgivere. Vi sitter også her noen ganger. Og andre organisasjoner og ressurspersoner selvfølgelig også ved vedtaker av reformen. Kort om møtefrekvens. Vi har ca. 6 til 8 møter, regelmessige møter i året. Og behovet kan innkalles ved kortere varsel til ekstraordinære behov når de oppstår. Det er stor fleksibilitet i forumet, så hittil så har det vært veldig godt samarbeid sånn. Kort om hva vi har gjort så langt, bare nevne noen punkter. Etter 22. juli så har vi sett noe negativt, men vi har også sett noen lyspunkter. Det har kommet noe positivt også. Og det vi har sett av det positive, det er at presten og imamen har gått sammen i sånne tog med roser. Kirken og moskeen har begynt å samarbeide mye bedre enn det som de har gjort tidligere. Vi har opprettet sånne forum. Og i den forbindelse så har fra kirken, Borgerlige kirke, så har vi Bendik Bolibek, som er her sammen med oss, og han er her sammen med oss. Så jeg inviterer deg på talerstolen, Bendik Bolibek. Invitasjon til Mubarak, til våre muslimske naboer og venner. Og si først om meg selv, jeg er helt Bendik Bolibek, altså, og er prest her da i Holmlia kirke, vært i 2 års tid. Ut fra artikkel fremmedfrykt så er det lyst til å si 2 trekk, det er mye å si, men 2 trekk ved hva som kan være med å bidra til fremmedfrykt. At skrekkfilmsyndromet og frykten for islam er et gjentakende tema. Og ofte er det sterk undertone av det. Men nøyaktig hva man egentlig er redd for, blir ofte ikke konkretisert. Og fra begge hold så kan dette komme fram fra Siv Jensen. Mange snakker om clash of civilizations, det har vært et mye brukt begrep. Jeg tror kanskje clash of fears, fryktens verdensbilder som kolliderer, tror jeg kan være minst like relevant. Hvor man har et fryktens verdensbilde hvor en part kan ha en enkelthendelse, og tolke den som del av en stor helhetlig trussel. En demonstrasjon er ikke bare en demonstrasjon, den er en del av en storstilt mobilisering. Eller trykking av tekst og bilder. Og vi må ha på en måte en beredskap til å kunne
takle det når vanskelige ting skjer. Derfor er jeg så glad for dette forumet for dialog. Nettopp å være med og ha en beredskap før et eller annet alvorlig skjer. Jeg har også lyst til å nevne den forbindelse et samarbeid på mer sentralt plan, kontaktgruppa mellom Islamsk Råd Norge og Mellomkirkelig Råd for Den Norske Kirke, som er mange år har de holdt på. Og det ble tydelig nettopp i forbindelse med den første karikaturstriden, hvor det i Danmark ble store protester og mye uro. Vi kan hoppe rett til perioden etter 11. september, for det er da jeg tror det skjer et viktig skille i historien om rase, og rasisme og fremmedfrykt. 11. september var nok et vannskille der. Der ser vi en dreining i hvordan vi snakker om forskjeller. Før det så har man sagt at rasisme og rasebegrepet, det handler om biologi. Etter 11. september så ser vi en mye større dreining mot religion, mot verdier, mot kultur begynner vi å snakke om da, mye større grad. Deler av 80- og 90-tallet var faktisk ganske preget av en sånn positiv energi, der vi snakket om et fargerikt fellesskap. Jeg husker jeg vokste opp på Grünerløkka, og da hadde vi 17. mai for alle, som er et fantastisk flott idé. Og så gikk man rundt med buttons eller sånne slagord som sa et fargerikt fellesskap. Så 80- og 90-tallet var egentlig en god periode der vi erkjente at Norge kunne vært et fargerikt fellesskap. Det spilte ikke så mye hvordan du så ut, det skulle være et fargerikt fellesskap. Etter 11. september så skjer det noe. Og det skjer med Norge også, det skjer ikke bare i USA, men det skjer med hele mediedebatten og måten vi snakker om forskjell på. Det som skjer, tror jeg, er at vi ser at det blir mer legitimt å sette spørsmålstegn ved religion og kultur. Og man begynner mer å spisse kritikken mot andre kulturer enn Vesten. Og da spesielt islam. Islam blir jo det som blir målpunktet på så mange områder. Vi får krigen mot terror, vi får mye skarpere retorikk i media når det gjelder. Jeg ble helt skremt. Jeg ble frykt. Jeg hadde en stor frykt som alle dere, for jeg trodde også at det var en fundamentalist som skulle sette dette bomba. Og jeg var frykt, ikke bare for meg. Jeg var frykt for min familie. Fordi jeg har for eksempel en barnebarn som sine foreldrene fra min kultur og fra Kurdistan. Og jeg tenkte, stakkars min barnebarn, hva skal skje med han etterpå? Fordi hvis det var en fundamentalist som har sett dette bom, alle tingene skal falle over han.